er nettpatruljen til Sør-Vest politidistrikt. Vi er her i dag for å fortelle dere litt om politiets tanker og bekymringer rundt ungdommers bruk av sosiale medier og internett. Men aller først så vil vi fortelle litt om oss selv. Ja, for det er ikke alle som vet at nettpatruljen finnes her, som en digital politistasjon. Vi har digitale døgnåpne politistasjoner. Du finner oss på Facebook, Instagram og TikTok under Politi Sør-Vest. Der kan du snakke med politiet 24 timer i døgnet og sende inn meldinger hvor det sitter en politimann eller kvinne i andre enden og svarer deg. Du kan komme med tips, eller du kan få råd og veiledning av politiet i de utfordringene du eller dine står overfor. Det er ikke alltid like lett å vite hva som er lov og ikke på nett. Men internett er ikke et lovløst sted, og her skal vi gi dere en liten oversikt. Takk. Ja, vi skal gi dere en oversikt over hva vi i nettpatruljen ser, og hva som egentlig er straffbart og ikke. Vi får en del meldinger inn til oss fra ungdom eller foreldre, hvor det har blitt delt bilder av noen på sosiale medier, uten at de selv har sagt at det var greit at bildet ble delt. Åndsverklovens paragraf 104, eller retten til eget bilde, som det også kalles, innebærer at man må ha samtykke for å dele bilder av andre personer. Dersom den som er på bildet er under 15 år, så må også foreldrene samtykke. Vet du som foreldre at en del barn og ungdom deler nakenbilder og videoer for å henge ut medelever på såkalte Exposed-kontoret på Snapchat? Dette er en sånn type konto. Deling av slike bilder og videoer er ulovlig av både barn og voksne. Vi ser at de som blir utsatt for dette sliter med blant annet mobbing, lavt selvbilde, sosial angst og tør ikke å gå på skolen. Konsekvensene av å opprette eller sende innhold til en sånn type konto er anmeldelse, bekymringssamtale eller at politiet tar telefonen. Den verste konsekvensen er likevel at man gjør andre vondt. Vi anbefaler deg at du tar en prat med barna dine om Exposed-kontoret. Dette er ulovlig, og vi håper at du kan hjelpe oss slik at barna forstår alvoret i dette. Det har vært perioder med mye deling av videoer hvor ungdom slåss eller utøver vold mot andre. Dette har vi hatt ekstra fokus på det siste året gjennom kampanjen Dele er lik delta. Det å dele krenkende eller åpenbart private bilder, film eller lydopptak av andre, for eksempel at noen blir utsatt for vold eller andre ydmykelser, er straffbart. Det å dele dette videre oppleves som et nytt overgrep for den som er utsatt for dette. Å dele er å delta. Noen bilder eller video kan også være straffbare å ha, ta og å dele. Det å ha, ta eller dele nakenbilder eller bilder som er seksualiserte av noen under 18 år er straffbart. Bilder som seksualiserer en person som er under 18 år, blir ansett som overgrepsmateriale. Og så er det sånn at de aller fleste ungdommer ikke deler nakenbilder. Dette er ikke vanlig eller noe alle gjør. Vi har over tid opplevd en økning i henvendelser fra personer som er utsatt for sextortion, eller seksuell utpressing, ved bruk av sosiale medier. Det har ofte vært unge gutter som er utsatt for dette her. Dette kan skje ved at man selv har delt et bilde eller en video av privat karakter med noen man trodde man kunne stole på, men som viste seg å være noen andre enn de utga seg for. Vedkommende trues også med å dele bildet med andre dersom man ikke betaler penger. Eller det kan også hende at man ikke har delt noe som helst, men at vedkommende har manipulert et bilde av den det gjelder, og truer med å dele dette. I disse tilfellene er uansett rådet det samme. Ikke betal. Ta skjermbilder av kontakten, dokumenter det du kan, blokker vedkommende, rapporter til tjenesten, og anmeld. I tillegg så anbefaler vi å ha privat konto på Instagram og skjule vennlistene på Facebook. For de som blir utsatt for dette her, så kan det være enormt belastende, og dette er noe man må ta på største alvor og gi god støtte. Noe som er godt å ha med seg i disse tilfellene er at de aller fleste utpressene ikke deler bildene de truer med å dele. Dersom man slutter å svare, ikke betaler, så vil utpresser i de fleste tilfellene gå videre til slutt.
Mobbing på sosiale medier er en utfordring og en stor belastning for de som blir utsatt for det. Her er grensegangene mellom hva som er straffbart og ikke vanskelige å trekke. Drittslenging eller en kjip kommentar kan gjøre vondt, men er ikke nødvendigvis straffbar. Men skulle mobbingen vedvare over tid og utvikle seg til trakassering, så vil dette kunne bli det vi kaller hensynsløs atferd i straffeloven, og da kan det være straffbart. Dette bildet er fra en straffesak hvor noen hadde opprettet en mobbegruppe, en såkalt exposed-gruppe på Snapchat, som over tid ble brukt til å henge ut en person. Dette her er et eksempel på hva som grenser opp mot trakassering. I dette tilfellet så vil man heller i samarbeid med skolen og foreldre kalle inn til samtaler og jobbe videre derfra. Har du sett slike kommentarer på sosiale medier? Flere av disse kommentarene er straffbare og kan politianmeldes, men ikke alle. Noen av kommentarene kan være nedlatende, men går ikke under straffebudet hatefulle ytringer. Det bør likevel ikke være opp til deg å bedømme. Det er politiets ansvar. Har du fått slike kommentarer eller ser slike på andres videoer, ta kontakt med politiet slik at de kan hjelpe deg. Egen tipsside om dette finner du på politiet.no. Som dere skjønner, kan det være en vanskelig vurdering om en ytring er straffbar eller ikke. Og som det ble sagt i videoen her, ser man ytringer som er nedverdigende eller inneholder hat eller trusler, men man er usikker på om det er straffbart, ta kontakt med politiet og la de ta vurderingen. Det finnes mye man kan gjøre med innstillinger i ulike apper for å være føre var. Blant annet barnevakten.no har mange gode tips, råd og sjekklister til foreldre. Her finnes det anbefalinger og råd om lure innstillinger på blant annet TikTok, Snapchat og Instagram. Gå inn sammen med ungdommen og sjekk innstillingene på de appene de bruker. Nå har vi gått igjennom det vi ser mest av og det som er mest relevant for dere foreldre å vite om. Og jeg skjønner at det er sikkert mange spørsmål dere sitter og tenker på. Og da er det alltid mulig å ta kontakt med Nettpatruljen. Ingen spørsmål er dumme, og det er derfor vi finnes. Det viktigste er jo uansett at dere snakker med ungdommen. Det er ikke sånn at alle nødvendigvis vet hva som faktisk kan være straffbart og hvor alvorlige konsekvensene kan bli. Det er heller ikke sånn at man automatisk er bevisst på deling av bilder eller videoer uten at noen har faktisk fortalt deg om det. Så en god måte å engasjere og bry seg på for dere som foresatte er: spør ungdommene deres, hvor har de vært til stede digitalt i dag? Hvem snakker de med? Hvordan gjør de det? Hva deler de? Ta gjerne og laste ned de samme appene som de bruker for å skaffe dere litt innsikt og forståelse for hvordan ting foregår. Igjen, er det ting som haster, så er fortsatt telefonnummerne til politiet 02800 eller 112 ved nød. Men for råd, veiledning, tips eller andre spørsmål som vi kan bistå med, så er vi tilgjengelige 7 dager i uka, 24 timer i døgnet, og vil hjelpe dere i deres problemstillinger.